Og de to kjekkeste white boyene I verden hadde ADHD. Justin Timberlake og Channing Tatum. Justin Timberlake den kjekkeste white boyen I verden? Når neste konserten hans? Fordi går streng VIP-billetter. Golden Circle. Etterfullt av Golden Shower. Jeg vil at alle der hjemme, film deg selv og send inn til oss. Dette blir bare verre og verre. La meg faen meg klare å si det her uten at... Hvor skal du? Nå skal vi be kjekkasser voksne menn stønne oss videre, altså. Hører du latteren hans? Men... I'm bringing sexy back.